Ja. Jeg skal da i tillegg til å fortelle litt om, om deg, også fortelle litt om de bitene av festivalen som går utover det rent konsertmessige. Som han Jakob sa, så er noe, et av beina vi står på, det er å styrke det lokale musikklivet. Og for festivalen sin del så består det av å arrangere mesterklasse og seminar. Men i tillegg så er også å aktivisere lokale utøvere i et prosjektkor og et festivalorkester. For å utvikle denne siden av festivalen mer i år, så har vi fått med oss, er knytt til med et par ressurspersoner. Når det gjelder mesterklasse, så er en av det en... Det er en stor jobb, for vi vil gjerne gi den muligheten til, til alle som har noe der å gjøre. Og med den jobben så har jeg fått med meg Helge Hamsås. Og vi har, sier jeg haust, jobbet tett opp mot kulturskolen på hele Søre Sunnmøre, men også nedover mot Eid og Gloppe. Og vi ønsker å være et tilbud som kompletterer det arbeidet kulturskolen gjør. Og det gjelder ikke bare kulturskolen, men også kontakt med videregående skoler, og også høgskolen her. Muligheter strekker seg egentlig utover det også. Så tilbudet gjelder alle. Men det er også et talentstipend knytt til disse mesterklassene, som går til den som artisterne vurderer som kanskje har kan ha godt bruk for et sånt stipend da, i jobben med å utvikle talentet sitt. Nærmere informasjon om mesterklassen det vil komme på nettsida. Det vil også være anledning til å melde seg på for interesserte. Årets prosjektkor det består av sungere fra regionen. Og, men nytt av året er at vi har en leiergruppe som står for den jobben. Den leiergruppen består av Kari Aske Osnes, Øyvind Grandenberg, Jostein Storøy og Volda-kantor Bert Handrik. De er i fullt arbeid med å sette sammen et slagkraftig kor, som er godt nok til å matche avslutningskonserten i år. Eindorches Requiem. Dette her også er åpent for interesserte. Og mer informasjon om påmelding, det vil ligge på nettsidene til festivalen. Det samme gjelder da festivalorkesteret for året. Som nevnt, så er vi veldig glade for å få innledet samarbeidet med Forsvarets Musikkorps Vestlandet fra Bergen. Det er et profesjonelt ensemble som har ganske nylig gjort prisvinnende plateinnspillinger. Vi er veldig glade for å få med deg. De vil stå for blåserdelen av orkesteret, medan vi her lokalt vil sette sammen et strykeorkester. Tilsammen så vil det bli et flott ensemble mot meg. På profesjonelt nivå, ledet av dirigent P. Christian Skalstad. Ja, til slutt så vil jeg for min del bare få si at dette her er noen organisasjon i vekst. Vi har høye ambisjoner som festival, både kunstnerisk og utviklende for området. Og det krever noen organisasjon som klarer å matche det. Det handler blant annet om at vi trenger frivillige til festivalen, og den tiden nærmer seg, til å være med og løse ulike oppgaver. Også dette her vil det ligge informasjon om på nettsida til festivalen. Men hvis det er noen der ute som tenker seg at dette her kunne vært kjekt å være med på, så vil jeg oppmuntre deg til å gå inn på nettsida. Ja, det var vel det fort oppsummert det jeg ville si. Med sånn detaljene om selve programmet, når ble det lagt ut? Ja, programmet
Det ligger på nettsiden som jeg har referert til et par ganger. Den åpner i dag. Med årets innpakning. Og der får dere se alle konsertene og detaljene på utøvere og program på hver konsert. Den vil nå selvsagt bli mer oppdatert med alle disse tingene som jeg har sagt skal ligge der etterpå. Så kanskje si litt mer om konsertstedene. Det blir jo noen små justeringer der i sammenlignet med tidligere. Ja, skal jeg ta det? Ja, det er en forandring i forhold til i fjor når det gjelder konsertstedene. Vi var veldig fornøyde med å være i Åsenturen både første og andre året. I år så har vi ønsket å gjøre noe nytt. Det er å prøve ut Ørsta kirke, som er konsertsal. Der har vi fått seg et flunkende nytt flygel der. Og de er aktive på konsertfronten. Det er også et veldig fint lokale for kammermusikk. Så det er vel kveldskonserten på fredagen vi ligger til Ørsta kirke. Der inne er det en ting til vi må nevne. Ja, det er absolutt det jeg kommer på. Det er at når jeg skal nevne programmet, så må vi ikke glemme at vi har en bestilling fra en lokal komponist i år. Og det er Magnar Aam her fra Volda, som skriver et verk for klaver, fiolin, cello og klarinett. Og det blir et ganske stort verk, har jeg forstått, i omfang. Og det blir fryktelig spennende å framføre dette her i Ørsta kirke. Magnar er en veldig flott komponist med en helt unik stemme. Og det er jo ekstra morsomt at han er herfra når vi gjør denne her urframføringen. Så det håper jeg at mange vil være nysgjerrige på. Kanskje nevner det, Øyvind, du, at vi har fått støtt. Det er litt støtt også. Ja, ja. Vi er nå også veldig glade for at Norsk Komponistfond vil gå inn og støtte denne her bestillingen som vi har gitt til Magnar. Og det er med å sikre grunnlaget for at vi er i stand til å gjøre det.